Övningen, uppgave 5C. Satt minus 1. Satt plus 1. Plus. Minus, ja, bra. 1 minus satt, satt minus 1. Minus. Fire satt minus 2. 2 satt plus 2. En liten ting. Hvorfor tror du de har satt så mye åpen rom her nå? Ja, det er, hvorfor, for vi skal finne fellesnevner, ja. Der er det satt pluss 1. Der er det satt minus 1. Her er det hverken eller. Eller? Der er det en toer. Og der er en toer. Er dere enige i det her? At 2 satt pluss 2, det er det samme som, vi har en toer der, og en toer der. Det er det samme som 2 ganger. Fire satt minus 2. Dere enige i at det er det samme som 2 ganger. 2 satt minus 1. Hvis vi går baklengs. Test, vi går baklengs. 2 ganger 2 blir 4. Og 2 ganger 1 blir 4. La oss gjøre det, ja. Der da. Skal vi bruke det trikset her? Kan vi gjøre. Hva skal stå da? 2 ganger 2 satt minus 1. Hvorfor gjorde vi dette? Ja, det er ene grunn. Er det flere grunner? Ja, det begynner å bli likt nå. Men hvis jeg tar den her, og så tar jeg gange den der med Z pluss 1, da må jeg gange hva for noe oppe her. Ja. Jeg må gange og dele med samme tall, for det at 1, det er det samme som Z minus 1. Z minus 1. Og 1, det er jo samme som Z pluss 1, eller på Z pluss 1. For 1 er lik noe, delt på det samme noe. Hva skal vi gange med her? Må vi ha parentese her? Er du i tvil? Her da. Er du i tvil? Just do it. Hva skal vi gange med her? Parentes. Ok, er vi i tvil? Just do it.
Hva kan du si om kjellerne? Hva kan vi si om kjellerne? De felles, ja, de lik. Kjellerne lik. Kjelleren, altså nevneren, like. Kjellerne like. Det vil si fellesnevner. Fellesnevner. Da satt vi en stor strek. Og så tar vi hele fellesnevneren som Z pluss 1. Z minus 1. Hva den toppetasjen der? Z minus 1, Z minus 1. Det hva for noe? Det andre. Minus. Og hva dette? Skriver den. 1 minus Z. Da kan vi ikke gjøre noe med. Z pluss 1. Eller kan vi gjøre noe med den der? Se litt på den her. Se litt på den her. Se litt på den. Dere enige i at minus Z dere enige at det her sånn som minus 1 pluss Z? Enig? Og det her det samme som Z minus 1, ikke? Enig? Kjøper dere den? Altså, det her jo bare samme som at minus 7 pluss 3 det samme som 3 minus 7. Det det vi har gjort her. Nå skal vi ta og bytte ut den der da, med Z minus 1. Den oransje rundingen her, skal vi bytte ut den med Z minus 1? Hva gjør vi det? Og her står det. Da kan vi ikke gjøre så mye med. Annet enn å skrive 2z minus 1 gange z minus 1. Når dere ser på den ligningen der, det noe spesielt dere ser? Har vi en Z minus 1 der? Har vi en Z minus 1 der? Har vi en Z minus 1 der? Ja, vi har to av dem her faktisk. Har vi en Z minus 1 i kjelleren? Så med andre ord, hvis vi har det vi har dette her vi. Da sier 7 gange A pluss 7 gange B pluss 7 gange C delt på 7 gange D. Hva kan vi gjøre her med 7-eren? Kan vi sette 7-eren utenfor og sette 7 sånn A pluss B pluss C
Och så 7 gånger det. Okej, okay, enig. Vad som sker med 7:an? För det att det är gånging. Så visst du har en felles faktor där så kan den strykas mot den. Har vi en sätt minus 1 där? Där och där. Trycker vi en av dem två och den och den och den. Enig? Sjueren faktoriserer vi ut. Ser dere hvor lurt faktoriseringen? Sjueren en gjenganger I toppetasjen, så den faktoriserer vi ut. Når den faktoriserer ut der, så kan den sjueren der kansellere mot den sjueren I kjelleren, I navneren. Vi har en sjuer der, vi har en sjuer der, og vi har sågar to sjuere her, og en sjuer der. Og da står vi igjen med. Ja, den ene overlever da. Z minus 1 pluss Z plus 1. Trenger vi parentes? Trenger vi parentes her? Nei. Minus. Trenger vi parentes der? Trenger vi parentes her? Vi trenger parentes der, så kan vi gjøre det I to steg heller. Z minus 1, sånn. Z pluss 1. Minus 1 og pluss 1, hva det blir? Og så en Z der og en Z der. Det blir to Z. Minus to Z. Om vi skriver det ut. Man bare skriver ut eksplisitt. Z minus 1 pluss Z pluss 1 minus 2Z. Og så står det pluss eller minus? Pluss 1 delt på Z pluss 1. Hva så skjer med Z? 2Z minus 2Z. Det blir hva som overlever? Bare eneren. Okay. Kan jeg slå av?